Mangler du plutselig noe viktig? Last ned nabohjelp fra OBOS. Det ser sånn ut. Skulle det gå? Oi, sånn! Oi, oi, oi! Sånn. Oi. Den gikk med på innsida av stanga. Stian, kommandant Vold Pettersen, som går rett I klypene til Gregors flasje. Så får Ness med seg ballen fint. Skorvinkel. Toppskorer til Scheid, Mesut Khan. Treffer klokkereint og... Slå den ballen inn. Treffer en medspiller. Og sånn. Oi, der det... Så fast. Fint gjort. Oi, sånn! Og med litt god vilje her, så synes jeg faktisk Arendal I ferd med å... I ferd med å... Skal vi se om han kan kopiere Shade. Her kommer skuddet. Oi! En bra sjanse. Kom ut av denne dødballen her, da. Oi! Skudd fra hvordan det blir Ness. God corner. Spørsmålet om han velger å avslutte ja, selv. Den går himmelhøyt over. Det var... Underlegge 0-1 til uavgjort eller seier. Skal vi bare ta med oss denne her muligheten først. Innlegg Shade. Bakker stolpe. Kan! Det må han komme og heller prøve å komme rundt bekken sin der, men det går. Mens de gikk på et utrolig forsmedelig tap mot Stjørdalsblink I første hjemmekamp I år. Da kommer Khan gjennom. Og der må vi se om igjen. Går den I start? Flasja, mister ball. Se hva han gjør nå I feltet her. Scheid veldig flinke til å komme hjem med alle spillerne. Altså, der var det fire Scheid-spillere mot en Arendal-spiller. Skal vi se her. Oysan! Stolpe igjen. Der smeller det I. Så jeg tror ikke vi skal avskrive Arendal, men det klart at det... Oi! Der det flasjer så... Arendal etablerer litt spill. Scheie. Innlegg Skogmo. Ja, en... Brukbakspiller. Se her. Hull I forsvar igjen. På bakgrunns av stolpe. Flasja må I aksjon. Holder I trøya. Ja, så den kan jo... Akkurat den avgjørelsen. Men... Får vi se på innsvinget her nå. Skuddet kommer. Som... ble krøy. Bedre nå. Det stemmer. Mens Bryne og KFM den startet 16-0-0 akkurat. Kan vi se her, på Skjeje, får til et skudd. Femte til Arendal. Skogmo skal slå inn. Treffer han nå. Oi, sånn! Der var det... En farlig mulighet. Vi venter litt med reprisen. Oi, keeper på bærtur og mål. Og der Diouf, bommer. Skal vi også gjøre som Tom Noli, Alexander Nupen, konkludere med at... Vi får bare se her først. Det har jo faktisk skjedd.